Sander Kartum, nok en solid arbeidsinnsats i dag, og en scoring, Sander. Hva som skjedde der? Kipperen får en dårlig klarering, og jeg får en touch på den, og så bare klinker jeg til egentlig brynje. Vi tar kipperen ut og passer opp. Med feil fot, da? Ja, med feil foten. Men gikk inn, og det var delig. Kampen totalt sett, vi kunne kanskje ha skapt enda flere sjanser. Ja, vi har noen sjanser på andre gangen. Det kommer ut på kant og back, men vi har satt i mål. Men nye tre poeng, og det det som viktigst. Tre på rad, da? Ja, det bra flyt nå. Bare holde opp. Nye treningsuker nå, på Åråsen, og så kommer kampen tett her nå. Det vel Alfheim, ikke Åråsen du skal til nå, kanskje? Ja, faktisk. Det blir vanskelig nok, det, ja. Ja, det blir bra, da. Så. Det blir